Sånn har man vært vant til å se Paul André Helland de siste sesongene. Men det var i Hødd karrieren virkelig skjøt fart. Tida mi i Hødd, så det jo helt fantastisk, og det var mitt store gjennombrudd som fotballspiller på toppnivå. Og alltid ment at jeg var god nok, men jeg liksom ikke fått ut. Og det, jeg tror Hødd, jeg gikk til Hødd på et gunstig tidspunkt, og på en måte Hødd kom til meg på et gunstig tidspunkt. Vi passet veldig bra sammen. Men veien til å bli en av Norges mest profilerte fotballspillere i dag har vært lang og kronglatt. For etter flere vanskelige sesonger i både Rosenborg og Ranheim, for det delvis løsnet i Byåsen, ønsket Helland nye utfordringer. Så jeg følte at jeg trengte noe nytt da, greit å komme seg litt bort fra Trondheim. Så hadde jeg følt meg på Hødd i et par år, for de var interessert i meg et par år tidligere. Og så gikk jeg Mikael Karlsen dit, så jeg så en del kamper av dem. Og han spilte en fotball som appellert litt, så jeg takket jo nei til vesentlig bedre økonomiske vilkår for å gå til Hødd, men jeg følte virkelig at det var riktig. I havgapet på gamle Høddvoll tok han grep om egen fremtid, og ble svært sentral for blåtrøyene. Med 6 avgjørende mål i veien mot Ullevål, i tillegg til flere i serien, bet fotballinteresserte seg merke i høyrekanten som har spilt seg inn i Hødd-hjertene, og på blokka til veldig mange eliteserieklubber. Husker jeg, det følelsesmessige største jeg opplevde med Hødd var jo den semifinalen mot Brann. For da hadde jeg jo hadde vært enormt god borte mot Haugesund i kvartfinalen. Og det er jo liksom, det kan jo være et blaff, alle kunne ha en så god kamp. Og så kom den kampen mot Brann der jeg gjorde det igjen, og kanskje var enda bedre. Brann brukte jeg nesten venstrebacken 5-6 ganger i løpet av kampen. Deretter ventet en høydramatisk finale, hvor det hele ble avgjort fra krittmerket etter 1-1 ved fulltid og spilleforlengelse. Så han virker sikker, Helland, men han skal aldri si aldri på disse konkurransene. Den er sikker. Imponerende rolig Hødd-spiller forløpet. Da, du ser det sånn når vi kommer i straffekonken der, så føles det så naturlig for oss. Det er jo egentlig helt utopi at alle, så å si alle som tok straffa til oss den dagen, med unntak av kanskje Erik Sandal, han var litt mer voksen han, så han var vel såpass reflektert at han ble preget. Men med flere redninger av en god Ørjan Nyland mellom stengeren, sikret Andreas Rekdal cupgull på siste og femte straffe. 2012. Det skal det! Hødd har sensasjonelt vunnet den norske cupen i 2012. Det er tidenes sensasjon! Jeg tror nok når man ser tilbake på det, når man legger opp, så det er fort noe av det største du har vært med på. Cupgullet og tida i Hødd var helt avgjørende for at Lerkendal og Rosenborg ble neste stoppested, etterfulgt av flere suksessrike år på Norges øverste nivå. Ja, det er ikke noe tvil om. Jeg var innerst inn, så var jeg ganske sikker. Jeg var helt sikker på det. Jeg var god nok det. Men jeg tror at gjennom det eventyret vi opplevde i Hødd på de 1,5 årene, så gikk det veldig mye fortere. Jeg klarte å komme dit og ta en titel og i tillegg avslutt med en Europacup-kamp, så jeg, liksom, da kan jeg klappe meg på skuldra og sagt at da har jeg gitt et godt bidrag til Hødd på 1,5.